Takk. Takk for invitasjonen. Ja, jeg skal ta litt sånn... Jeg bruker ordet kunde, da. Det er greit for dere at jeg sier det, selv om jeg kunne sagt bruker. Men å se på kundeperspektivet i forhold til tillit, i forhold til lojalitet, i forhold til tilfredshet, er egentlig jobben min. Og så får jeg mange spørsmål når mange undersøkelser er ute om hva betyr egentlig de forskjellige begrepene. Journalistene vet det svært sjeldent, og de bruker det litt hypp om hverandre. Så jeg skal si litt om hva er tillit, skal si litt om omdømme, selv om noen har allerede vært inne på det. Også litt om hvordan vi skal måle det. For jeg sjekket litt innenfor forskningen her, og da vi hadde flere titals definisjoner på tillit, og vi hadde vel en 60-70 forskjellige dimensjoner av tillit. Så det blir litt sånn vanskelig å si hva, eller definere hva tillit er helt konkret, men jeg skal gjøre et forsøk på å rydde litt opp i det. Aller først, altså tillit er kanskje den viktigste området som offentlige tjenester skal styre etter. Forskning viser at det påvirker tilliten også til staten som institusjon. Det viser også at hvis de har en opplevelse med NAV eller en med politiet, så påvirker det også veldig mye min holdning til andre offentlige instanser som jeg kanskje ikke har vært i kontakt med, men jeg overfører da den erfaringen til andre. Så det er ekstremt viktig at alle offentlige tjenester yter servicetjenesten på en sånn måte at man ivaretar og bygger tillit. For politiets del så er det også forskning som viser at min tillit til politiet påvirker også min egen lovlydighet. Så du har en sånn forebyggende sak her også med å bygge høy tillit. Vi jobber veldig mye med kunderelasjoner. Og det er klart, i privat sektor så har brukeren eller kunden da en mulighet til å bytte leverandør. Så det er konsekvensen hvis du som tjenesteyter gjør en dårlig jobb. I offentlig sektor så har du ikke den samme muligheten, og da er det tillit som er den viktigste driveren her, som man skal ta utgangspunkt i. Jeg tenker alltid i modeller, for vi må se litt på sammenhenger. Og det er svært viktig å kunne identifisere hvilke områder det er som påvirker hva. Dette er en sånn standard relasjonsmodell som vi jobber utifra. På venstre side så har du konkrete ting du møter med tjenesten, og det som ligger med til høyre er da konsekvenser eller effekter av det. Tilfredshet er summen av alle mine erfaringer med dere. Omdømme går mer på hva jeg tror alle andre mener om etaten eller hva den er, mens lojalitet er jo da adferdsmålet mitt. I offentlig sektor så vil jeg da bytte ut tillit med lojalitet. Så tillit er da den viktigste driveren her i en relasjon. Så bare for å skille litt på de begrepene her, så har jeg tatt og egentlig gjort litt egne definisjoner da på bakgrunnen av hva vi ser. Men sett ifra kundeståstedet, så er det da tilfredshet og tillit som er de to viktigste områdene. Mens omdømme vet vi påvirker mer sjelden adferden. Så hvis dere skal velge mellom tillit og omdømme, så er det tillit som er den desidert viktigste dere skal forfølge og bygge. Og det handler om å identifisere da, hvordan skal vi øke tilliten? Ofte i undersøkelser så har vi 50-60-70 forskjellige spørsmål, og hvordan i verden skal vi identifisere hva det er som er viktig, og da er vi nødt til å gjøre de riktige analysene. Nå rekker jeg ikke å gå inn på det her nå. Men svært ofte så ser vi at mye ligger i forventningsstyrelse, og leder forventningene riktig, spesielt når en tjeneste er vanskelig for kunden eller brukeren å evaluere, så blir det veldig viktig å forventningsavklare. Så vi snakker ofte om forventningsledelse. Informasjon er et mye viktigere område for å øke både tilfredshet og tillit enn det vi er klar over. Så vi er alt for lite flinke til å informere, styre forventningene på riktig måte. Det er den billigste måten vi kan forbedre oss på. Det koster veldig sjeldent svært mye. Hvis vi ser på tillit, da, hva er det? Som sagt, jeg sjekket litt, og jeg tror jeg kom frem til 67 forskjellige dimensjoner. Så jeg trukket frem tre av de viktigste sentrale som går igjen her. Og det ene er min tillit til da kompetansen, som for eksempel politiet har. Har dere evnene, altså kunnskapen og ferdighetene? Det andre er integritet.
extremt viktig det også. Du var inne på det med rettferdighet og lov. Vi som kunder eller brukere bryr oss egentlig ikke mye om hva som lovmessig, men det skal oppleves som rettferdig. Da bygger du tilliten. Det tredje pålitelighet, som også ekstremt viktig. Spesielt i forhold til for eksempel politi her og NAV, som begge to kjemper om ressurser for å kunne løse oppgavene sine på best mulig måte. Og det sånn, jeg kan ha tillit både til kompetansen din, integriteten din, egentlig delvis pålitligheten din også, kan være skyhøy, men hvis ikke dere har ressursene, som da blir evnene til å gjennomføre det, så kan likevel en samlet oppfattelse min bli lav. Så det viktig for dere da, som skal bygge tillit, å vite hvilke områder av tilliten det dere sliter med. For å kunne identifisere det, og sette da støtet riktig inn i forhold til forbedring. DIFI-undersøkelsen fra 2015 har målt tillit til en rekke av da offentlige tjenester. Politi kom ut her på en score på 71, NAV er nede på 54. Men spørsmålet her jo da, hvor stor eller liten tillit har du til den enkelte tjenesten? Og utifra det spørsmålet så kan ikke vi si at nei, jeg mangler tillit til politiet fordi at dere mangler ressurser eller om det kompetansen. Da sitter du igjen egentlig med flere spørsmål enn svar. Så det viktig å få nyansert bilde her i forhold til det. I forhold til nivå generelt så kan jeg si at du bør ligge på en score på rundt 75-80, helst over 80. For da gjør det noe med forbrukernes psykologiske bilde her. Vi slår oss til ro med ting, vi blir begeistret for en tjeneste når vi beveger oss opp i områdene som ligger på 80 poeng. Så det er ekstremt viktig å komme dit, og det er vanskelig. En ting som mange også bør diskutere hvem det vi spør? Er det brukerne? Det det som grunnlag for disse tjenestene som målt her. Men hva med ikke-brukerne? Deres tillit til politiet minst like viktig. Og hva med de ikke-brukerne som egentlig har grunn til å bruke dere, men som ikke vil, eller ikke gjør det? Hvorfor gjør ikke de det? De blir ofte, kan du si, kjennetegnes ved at de går rundt og sprer negativ omtale, som igjen påvirker de andres oppfattelse av dere. Så hvis vi ser for eksempel på politiet, en av de tingene som slår hardest ut her, jo faktisk da henleggelser og saker. Altså de som har meldt en anmeldelse, så 64% av de som ble spurt her, så ble saken henlagt, og de har en tillit til politiet på rundt 65 poeng. De som fikk en løst er nærmere 80. Kjempeforskjeller. Og da kan du jo stille spørsmålet, bør egentlig dere få enda mer ressurser for å drive forebyggende arbeid ved å oppklare flere saker? Som i sin tur igjen fører til at færre blir lovbrytere. Så det med å diskutere når og hvor du skal sette inn ressursene her, faktisk ekstremt viktig. Hvis vi ser på saksbehandling i NAV, så det omtrent samme forskjell. Altså det en 15-20 poengs forskjell hvorvidt du fikk innvilget saken din eller ikke. Men selv de som ikke fikk den innvilget ligger da på 60 poeng, som ganske lavt. Så her har du andre utfordringer i tillegg som må løses. Dere har et komplisert produkt, en komplisert tjeneste, så bare det å kunne informere og kommunisere på en forståelig måte en utfordring. Så det vi ofte sier til våre kunder, for eksempel vi har forsikringskunder, glem paragrafene. Det kan ligge som vedlegg, men gi meg en enkel side som forteller meg veldig enkelt hva det jeg får. Så måten vi kommuniserer på kan gjøre veldig store forskjeller her. Så tenk litt på det. Brukerne, altså ikke bli internorientert, men bli kundeorientert, setter inn i brukerens ståsted. Og den har veldig ofte mye lavere kompetanse enn det dere har som sitter med det her til daglig. Så keep it simple et veldig godt ståsted der. I forhold til hva som påvirker tilliten mest, så det brukernes erfaring. Tilfredsheten påvirker nesten en til en. Så det gjennom handling, det har dere sagt selv begge to også, at gjennom, altså tillit er noe du gjør deg fortjent til gjennom handling. Så det var for så vidt det jeg hadde tenkt å si her. Vi må tenke litt på en litt annen måte, nyansere bildet litt, og så finnes det ofte billige måter å løse det på. Så tenk litt smart. Men tillit den viktigste enheten dere skal egentlig styre etter.
Takk.